Darling, darling. Ja, er dere klar for kamp i dag, folkens? Ja! En time til kampstart nå, men jeg tenker vi kjører en 4-3-3-formasjon. Dette blir bra. Så vinner vi denne kampen. Kom igjen nå! Oi! Det her vil du faen meg klare! Oi! Helvete, Vilde! Skal du faen meg klare? Hva faen, du suger! Vilde, dette klarer du! Kom igjen! Åh, synd! Bedre lykke neste gang, jeg vet du får det til! I got a dirty mind, I got filthy ways, I'm trying to bathe my aid in your Milky Way. I'm irreverent.